Jarlsbergfesten, den over, men travet det toger på videre, og vi skal se på kveldens V65 til Leangen, hvor du vil ta en sjans i den tredje avdelingen, Espen, og spille 7 Fiji Rags alene. Jeg vil det. Jeg synes at hesten har vært bra. Det ble jo galopp sist, men var veldig rask ut på omvendt volte neste. Så vi kan ta en titt på løpet sist for Fiji Rags, som sto da ganske langt ute, men rask ut. Brekken han kjører til litt, han, og det blir en del galopper foran, og der blir det kanskje en liten genering, og så kommer galoppen for Fiji Rags, som ikke har vist seg som noe usikker hest i hele tatt. Kommer fint tilbake, taper her en 30 meter og kommer bra tilbake i dette løpet og blir fjerde. Så synes jeg var bra. Omvendt volte som sagt, veldig fint startspor. Motbud nummer 2 FX Fragola står i andre sporvolte og litt mer sånn kinkig det. Jeg tror Brekken foran Husbyen på startsiden. Ja, for det nøkkelen kanskje ligger. Kanskje, det kanskje det. Så det en sjansebanker for 2FX fra Gola. Det har vært bra det nå. Men jeg tror på sporene kan være avgjørende her. Så er jo Fiji Rags 3 år. FX fra Gola 4 år. Men Fiji Rags synes jeg har sett bra ut. Altså. Mm. Så vi tar en sjans. Ja, og for de som ikke vil ta en sjans, så kan man kanskje bruke 6 Etosha Boko alene i den femte avdelingen. Veldig bra ut. Kommer han seg foran her, tror du? Ja, litt usikker på hva vi kan bygge og sånn vil, men nummer 3, My Dream Come True, den også rask ut. Andre starter rask hester her bak bilen, men 6 Etosha Boko har vært ute i knallhart lag. Dette var i standmannsløpet på Solvalla 27. mai, og ytterste banen her så kommer Etosha Boko og har en bra avslutning, holder farta sitt i mål, er vel riktig å si, ble vel 8. i mål i dette løpet, men motstandsmessig så er det enklere mot selvfølgelig. Nest sist så hadde hesten et spor 6 bak bilen og tok da teten, eller fikk overta teten etter hvert lederygg ble det da, og så ble det sen åpning og avsluttet som en vind i det løpet nest sist, hvor det står et ettall der. Det var Disco Volante som han tredje sist, og fjerde sist, så beholdt hesten sporet fra spor 1 på Østersund, så det er en god tetsjang for Etosha Boko. Det er ikke sikkert at det kommer til å gå så voldsomt unna. Kanskje de har litt respekt og sånne ting, har vært ute i veldig harde løp. Det er distansen imot. Det er dere her. Har vant til på 2100 meter i mars 2015, ellers har bare blitt seire på sprint for Etosha Boko. Da har nummer 7 Derby Destinio, som jeg liker godt, kan absolutt være et motbud, men en alternativ banker 6 Etosha Boko. Greit, vi går til V65-1, hvor vi har et par bra hester, 7 Cracker Jack, 2 Federal Crown. Du vil trekke fram 5 Best Buy Arsenal. Jeg vil faktisk komme ut etter pause sist, og gikk jo noen strålende løp i fjor, nummer 5 Best Buy Arsenal, slo blant annet Darby Destinio da, og dette så veldig enkelt ut nå sist for Magne Olsen. Han kikker til høyre, han kikker til venstre, det kommer ingen noen av stedene, og vinner helt enkelt. Bare stikker unna til slutt, og det går i underkant 12 siste 800 meterne, så med løp i kroppen her så tror jeg at det kan være en sjanse faktisk. 7 Cracker Jack nevnte du, du har nummer 2 Federal Crown, også nummer 3 Seaborn Titanic, som motbudene, men Best Buy Arsenal, jeg setter kanskje den først faktisk, ut fra det løpet som vi akkurat så. Interessant, hesten et tredje valg i øyeblikket. I finalen så tror du det holder med 3 hester på bongen? Ja, det gjør det. Noen 5 Lukas-dreven har jo vært et eventyr etter comebacket. 11-åringen har jo strålt i løpsbanen, og sånn står det til NM sist, hvor Kristian Malmin får sjansen å ta vel vare på den. Det ble et slags fjerde utvende vel, og så gikk han fram, drøy runden fra mål, koblet grepet og stikker unna, og har jo 2 seire på rappen her da. Nå er det en sportsapp, står fint til i forhold til de verste motbudene, men 7 Røynstjernen har møtt gode hester, og blant annet slått Rofstad Odin, og så har han med 11 Solbakken Jerv, som har vært ute i ulvelaget de siste gangene, blant annet tredje sist, hvor Trollsolen og Bråtenesvaks ble for sterke, men 11 Solbakken Jerv, også skal regnes vanskelig spor, men en trio, 5-7-11 i finalen. Lukas Røven blir kanskje mye spilt også, så fint å dekke opp den litt. 18.55 må bongene være stemplet. Lykke til med spillet.